Her har vi da en Waterloo bøymotor, amerikansk, fra ca. 1915. Nå vil ikke han komme, så da får vi gi han en dram til, se om det hjelper. Nå tenker jeg at vi har fått liv igjen. Nå liker han seg, nå har han fått rett til farten, sier du. Jeg tror ikke det kan finnes så mange av denne her i Norge. Og med den alderen fra ca. 1915, så er det jo klart at det begynner å minke på slike motorer i den aldersgruppen. Det er her han liker seg aller best, Christian Otterskred. Skipperen på bilferja og Esefjord i trafikk på Sognefjorden hadde nemlig en stor guttedrøm, å bli maskinist. Ja, altså da jeg gikk til sjøs så skulle jeg bli maskinist, men det ble jeg ikke. På grunn av at de syntes jeg var for liten til å bli det. Jeg var 15 år jeg gikk til sjøs, da var liten var jeg. Og han som var noe og kjip på den båten, han mente jeg var ikke brukende før jeg var for liten. Det var kanskje like godt at Christian ikke hamna nye i maskinrommet. For den brennende interessen for båtmotorer var like levende. Og grunnlaget for et fint stykke kulturhistorisk arbeid lagt. God dag, god dag. God dag, god dag. Dette er Christian. Ja, det er det. Jeg skal kjøpe motorer, ja. Jeg har hørt du har noe bort i Nøstrid. Ja, det er noe der. Ja, nå er det nok så lett vårt, på grunn av at det er så mange som kjenner tid at jeg skal ha fat i motorer, og så de ofte ringer til meg og tipser meg at der står en og en, og der sitter en de har fått på vegen, og så prøver så godt jeg kan selv å finne fat i disse her. Vet du det? Det er en rubdiesel dette her. Helt ifra Oslofjorden til Trøndelag har Christian hentet gode gamle norske motorer. Og målet er å få alle til å fungere igjen. Gamle tegninger og teknisk innsikt er gode hjelpemiddel. Hvor enormt arbeidet har vært er vanskelig å fatte. Samlingen er på hele 75 motorer. Altså det er siste restene av et skikkelig godt handarbeid. Ut av de fabrikkene som lager det. Staute karer har lager disse motorene, staute karer har brukt dem. Og jeg mener vi må råd å ta vare på noe av dette her. Og kan si museet har tatt voldsomt lite vare på dette her. Og det haster voldsomt å ta vare på resten da, før det er for sent. Om noen år så være flere av de merker som jeg har da, så ikke råd for fattig. Målet er nå da å få et hus og sette jeg inn i så jeg kan presentere det og folk kan få se hvordan det slik har sett ut. En stund flirte noen av Christian. Nå gjør det ingen da. Selv har han aldri vært i tvil, for han har alltid visst at motorer vekker glede og litt av guttungen i deg. Nå er det halv fart forover. Hva maskine er dette her? Det er en svensk dampmaskine fra 1905. Det er i krigsskipet Oskar den andre av Sverige, som var flaggskip i den svenske marinen under Første verdenskrig. Og det er vel en av de perlene i samlingen som er her på huset.
Det startet med noen motordeler i en pappeske. I dag har livsverket hans vært et unikt museum. Over 230 motorer har han samlet. Jeg har her blant annet så er det en Sleipner diesel fra 42. Jeg har ringt fabrikken Sleipner og spurt om brosjyrer og tegninger over denne motoren. De svarte meg da at de visste ikke jeg hadde laget noen diesel i 42. Men jeg har i hvert fall skilt det, sa jeg. På det meste var det 150 fabrikker i Norge som laget båtmotorer. Motorene førte til en ny hverdag, selv om det slett ikke gikk knirkefritt hele tiden. Det er startsystemet. Ganske tung å dra. Ja, tung. Altså, da har vi livet så innsats, jeg fikk dette i gang. Hva var det største problemet med de gamle motorene? Nei, for det første så skulle jo folk lære å bruke maskiner. Og de hadde jo aldri vært borte i slike ting. Og så, dette måtte passast voldsomt godt for at det skulle fungere. Før de nymålet motorene får plass i museet, har det vært gjennom veker og måneder med opppussing. Det som jeg har gjort med de fleste motorene, det er å båre ut rustig, og hatt de helt på rammer mange av dem. Og så her ligger svært mye arbeid som ikke viser at det. Å male motoren, det er det minste, synes jeg. Det er alt arbeidet som skal gjøres før han skal males. Det er der timene fører. Nær 500 000 kroner har Christian Otterskred brukt på å kjøpe gamle båtmotorer. Og selv om han sitter på en av de største samlingene i landet, jakter han fremleis på modeller som mangler i museet. Atrove. Standby i maskinen. Hva takk skal vi ta ned i dag? I dag tror vi må ha reilender, Christian. Se, det er så flott vær, he? Ja, vi prøver. Ja. Ok. Skru den i litt grann, det passer. Thank you.